Når jeg var i 7-årsalderen fikk jeg diagnosen astma-bronkitt. Oppveksten var vanskelig, med mye fravær på skolen. I voksen alder var det så vanskelig at jeg ble tilbudt uføretrygd, som jeg nektet å motta. Jeg ønsket meg et aktivt arbeidsliv. Og på toppen av dette så fikk jeg også høre at jeg hadde kols med 30% lungekapasitet. Etter 2 år kom jeg borti Sundpost-metoden, og fremdeles nattsvetting og problemer med bratte bakker. Men 6 måneder fikk jeg en måling på 60% kapasitet. Halvannet år etter 66%. Og nå er jeg 70 år i det kommende året som kommer, og føler meg som en ung, sprek mann. Og det er jeg veldig glad for, så jeg føler at jeg har fått helsen tilbake igjen gjennom denne Sundpust-metoden. Det er jeg glad for.